President, det var klokt av fiskeriministeren å ta imot invitasjonen fra Fremskrittspartiet og Høyre om å komme til Stortinget og redegjøre. Det var klokt fordi at da fikk hun anledning til å slå fast den brede enigheten som hersker om norsk oppdrett og havbruk. Det har vært sagt mange honnørord, jeg skal ikke gjenta alle disse, men man er jo enige om suksesshistorien som har vært, hva det har brakt landet av eksportinntekter, og ikke minst hva det kan komme til å bringe i fremtiden. Og det er en av de viktigste sakene som har blitt slått fast her i dag, nemlig at vi skal ha en utvikling. Det har fiskeriministeren slått fast både i redegjørelsen og i dag. Det har komiteens leder slått fast i sitt innlegg, at vi skal ha en utvikling i næringen. Så det tror jeg vi har et stort flertall for i Stortinget, men det må være tillatt, president, å peke på at innenfor de rødgrønne så hører man andre stemmer, særlig fra SV, hvor ikke jeg hører et eneste ord om vekst, men et veldig sterkt fokus på alle utfordringene og problemene som ligger. Og det er riktig, fordi at vekst er forpliktende, men vi må ikke gjøre de utfordringene som ligger der til barrierer mot veksten. Høyre mener også at miljøkravene er viktige. Vi skal stille strenge miljøkrav. På den annen side så må også næringslivet ha klare, forutsigbare rammebetingelser. Og så er det spørsmål om vi da er forutsigbare nok. Jeg tror det er riktig å ta denne pausen som man har gjort i løpet av 2011, men under denne pausen så må man også se på næringens forutsigbarhet og ikke minst kommunikasjonen med aktørene innen denne næringen. For det er viktig å finne de riktige reguleringene og vilkårene, ikke minst i forhold til villaksen. Og derfor så er jeg enig med statsråden når hun sier at indikatorer og grenseverdier i den miljømessige bærekraften må ha en multidisiplinær tilnærming. Akkurat det er jeg enig i. For det er veldig mange som er involvert her. Men hvis det betyr at statsråden mener at vilkårsutformingen, kravene og ikke minst den offentlige kommunikasjon mellom regjeringen og aktørene i næringen også skal være multiforvaltningsmessig og multipolitisk, så blir jeg mer bekymret. Og det er nemlig det, president, at de har vært. Og det er det som er bakgrunnen for at man ba statsråden komme til Stortinget for å redegjøre. Og når statsråden i redegjørelsen snakker om det felles kunnskapsseminar som hun og miljøvernstatsråden avholdt i fjor om forholdet mellom oppdrett og villaks, så viser den multipolitiske tilnærmingen seg igjen. I denne redegjørelsen så snakkes det om nyanser i fagmiljøenes oppfatning av problematikken, altså mellom villaks og oppdrett. Og de som har lest referatene i pressen, president, fra seminaret, jeg må tilstå at jeg var ikke der, kan ikke huske vi var invitert heller, men dette er ingen beklagelse over det. Men dette at det var nyanser, det må være årets understatement. Det var en betydelig kritikk fra blant annet Havforskningsinstituttet og mot andre aktører. Og jeg tror det er slik, president, at når vi nå går videre med den enigheten som vi har i Stortinget, så tror jeg at næringen fortjener en mer enhetlig tilnærming i kommunikasjonen. Omdømme er viktig, men det er en del på omdømmesiden som ikke, altså næringen har et stort ansvar, men det er også viktig hvordan dette fremstilles fra myndighetene, hvor enhetlig man gjør det, og der mener jeg det er en betydelig jobb å gjøre for departementer, direktorater som tilhører i forskjellige departementer, hvordan man fremstiller den faktiske situasjonen som vi jo her politisk er enige om og lovpriser. Ikke la da operasjonen av dette utad ødelegge det gode bildet. Der har fiskeriministeren, president,
en betydelig utfordring. Takk.